God morgen, god morgen. God morgen, Norge. God morgen, Erling i Budapest. Det er torsdag 14. september. Kan du si noe fra Budapest? Det vet jeg du kan, Erling. Ja, jeg er jo en god venn av denne byen. Jeg har vært der mange ganger og har nå også fått meg en leilighet her nede, så jeg oppholder meg en god del her nede. Og det er et interessant land. For det første, så når man kommer til Sentraleuropa, så opplever man jo på en måte resten av det gamle Europa, for at her er landet bestående av stort sett av ungarere, noe som er helt, en helt fremmed tanke i Norge, Sverige, England, Frankrike og så videre nå. Man snakker om mangfold, men det man egentlig skaper er et totalt enfold hvor alt er likt. Det er de samme somalske damene som går rundt med haugevis av barnevogner i hver eneste hovedstad i hele Europa. Men slik er det ikke her nede. Det er annerledes. Jeg hadde litt lyst til å snakke litt om alt. Ja. Nei, altså, her hjemme så får vi jo høre at Ungarn, det er jo, Orbán er jo bortimot inkarnasjonen av selveste styggen selv, og er stadig i klammeri med EU. Han prater jo ofte Brussel midt imot, og han liker ikke utlendinger, men du føler deg altså velkommen. Ja, det, jeg vil si at ungarer på mange måter er litt sånn, det er litt sånn som nordmenn, de er nok litt sånn i bunn og grunn skeptiske til fremmedfolk, men det er veldig lett å bli kjent med ungarere. Det er bare å være høflig og snakke med dem på normal måte. Men disse mytene om Ungarn, de har jeg på en måte for lenge siden avslørt. Vi kan jo bare ta ett eksempel. Han, spesielt da Orbán og egentlig hele Ungarn, har jo blitt anklaget for å være veldig jødehatende eller antisemittiske, som andre bruker ordet. Og det er jo basically fordi at han er en uttalt fiende av denne herlige fyren George Soros. Som om det er liksom jødenes største venn, og det er jo helt feil, for han hater jo, Soros hater jo Israel og gjør alt han kan for å ødelegge for Israel. Men han har altså jødisk bakgrunn. Men så tar man seg en tur rundt i sentrum i Budapest, og så ligger jo en av de, jeg tror kanskje det er den største synagogen i hele Europa, som ligger midt i det jødiske kvarteret, for det har de i slike byer nede i Sentraleuropa, det har de i Krakow også, et jødisk kvarter. Der ligger det en fantastisk synagoge, og inni synagogen så er det et stort minnesmerke om Holocaust, med noe som ligner på graveplasser. Jeg skjønner jo ikke språket, så jeg er ikke helt sikker på hva som står på disse steinene som står rundt der, men det er i hvert fall, det er en slags, du føler at du er på hellig grunn da, når du spaserer inn der. Men det man merker seg, som når man kommer fra Vesteuropa, det er det som er merkelig, at det du ikke ser utenfor denne synagogen hvor spaserer folk inn og ut hele tiden, det er politi med maskingevær, for det trenger du ikke her nede. Jeg var her første gangen i 2018 med min kone, og vi gikk inn på dette her, og vi var helt sjokkert over hvor åpent det var og hvordan alle bare kunne gå inn og ut. Så skulle vi spise middag etterpå, da spiste vi på en jødisk restaurant, da, for det var jo i jødekvarteret, som de kaller det. Uten at vi så det merket så veldig stor forskjell på det og resten av Budapest, da, men vi merket jo at det var litt annen meny. De spiser jo for eksempel ikke svinekjøtt og sånne ting. Jeg klarer fint å spise en middag uten å spise svinekjøtt, jeg, så det var ikke noe problem. Men så skjedde det som virkelig gjorde inntrykk på meg. Det var på, for dette var en fredag eller lørdagskveld, jeg husker ikke akkurat, det er jo tross alt 5 år siden. Men vi ville ut og ta en øl. Da durer vi inn på en bar midt i sentrum, og det er full fest og skikkelig helg, ikke sant? Så går vi inn på en tilfeldig bar i nærheten. Fullt av gjester, fullt av folk, og bak baren så står det en ung mann,
eller ung gutt mann med sånne, jeg vet ikke hva det heter for noe, med sånne krøller som ortodoxe jøder har, sånne veldig krøllete hår, og oppå hodet en kippa. Så tenkte jeg bare, hadde du kunnet sett dette her på Grønland eller i Malmö eller for den saks skyld i London sentrum eller noe sånt? Nei, du hadde ikke det. Så det er jødehat. Så det er liksom bare, jeg vil tro at akkurat som det er nylig bestemt, så er Ungarn det tryggeste stedet for kvinner i hele Europa, og det er nok også det tryggeste stedet for jøder. Men det slik blir ikke fremstilt av disse norske og svenske som faktisk motarbeider Israel konstant i FN og alt mulig. Så det er bare en haug av myter som spres, og det er jo åpenbart at det finnes korrupsjon og nepotisme og slike ting her i Budapest. Her i Ungarn, mener jeg. Det finnes det overalt hvor det finnes blikket. Og Orbán er ikke uskyldig på det området der, men altså, hvorfor skal vi kritisere dem når vi ser alt som har skjedd i norsk politikk de siste årene, som er bare overfylt av korrupsjon og faenskap? Så jeg må si at jeg er veldig glad for å være i Ungarn, og jeg kjenner at jeg kan puste fritt der. Det er godt å høre, Erling. Vi var jo enige her før sendingen at det er så mye elendighet i verden at vi måtte begynne litt mjukt. Fordi hvis vi tar opp hvert eneste nyhetspoeng av interesse, for det første så rekker vi ikke å ta opp alle, men hvis vi tar opp de store spørsmålene dag etter dag etter dag, så blir folk deprimerte, og det er jo ikke det som er meningen med denne radiosendingen. Men kan du ikke si litt om du... altså, jeg vet at fetteren min, han har vært i Budapest og fått stelt opp av tennene sine. Det er norsktalende tannleger der. Ja, jeg var jo ute og spiste middag i går kveld med en av våre skribenter, Bente Hårstad og hennes bror, veldig hyggelig, og de skulle til tannlegen fordi at det er billigere å fly og oppholde seg 2-3 dager på hotell i Budapest og så gå til tannlegen enn å gjøre det samme i Norge, så det er jo veldig positivt, fordi enkelte ting er veldig billig her. Nå er det jo selvfølgelig en del ting hvor prisen har gått litt opp. De har hatt stor inflasjon, og det er økonomiske problemer her og slike ting, sånn som over hele Europa. Men allikevel så er det jo, du kan ikke sammenligne det med kokolandet Norge. Men jeg reagerer på flere ting når jeg er her nede. Blant annet det med innvandrere, for eksempel. Jeg har møtt flere folk, jeg som åpenbart, blant annet i går hadde jeg en som jeg har blitt godt kjent med, så har jeg ikke spurt hvor han kommer fra, da, men han er jo mørk i huden, så alle skjønner at han kommer fra Afrika. Men i går så snakket jeg litt med en, da kan du kanskje hjelpe meg litt, du som er Afrika-ekspert, fordi at jeg spurte hvor han kom fra egentlig, og det er jo ingen som blir fornærmet for noe sånt her nede. Da svarte han jo bare at han kom fra Sudan. Ja. Og så spurte jeg av ren nysgjerrighet, for jeg vet jo litt om Sudan da, med religiøsiteten i de forskjellige landsdelene, så jeg spurte om han kom fra Nord-Sudan eller Sør-Sudan, så håpet jeg at det skulle klargjøre litt mer da. Men så svarte han, nei, han kom fra Øst-Sudan, og da ble jeg litt forvirret, da kunne jeg liksom ikke gå videre med det spørsmålet. Men han er altså en sudaner som bor i Ungarn, og er gift med en ungarsk kvinne og har full jobb og jobber som bare det, og så kommer han på kaféen min, som er stamkaféen min, på kvelden og tar seg en øl eller en kopp te eller hva han føler for den dagen. Men hva er situasjonen i Øst-Sudan? Det har jeg liksom aldri hørt om. Nei, Øst-Sudan, det blir jo mot Eritrea da. Ja. Eller mot Rødehavet. Og hvis det er imot Eritrea, så vet vi jo, jeg vet også fra
flyktninger, også bosatte flyktninger i Norge fra Eritrea, har fortalt meg mye om forholdene på grensa, eller nord i Eritrea da. For når folk skal rømme fra Sava-regimet til Isaias Afewerki, så er det lettest å komme seg over nord i Eritrea. Og der lever det, der er det stammer som jo er litt som vår venn ubåtkaptein Harald Heidesteen. Grensen under vann er ikke lett å se, grensen i sand er ikke lett å se. Slik at der har du folk som livnærer seg på handel, smugling og derunder smugling av mennesker. Og det kan være en tøff opplevelse, spesielt hvis du kvinne. Men nå har vi jo beveget oss, jeg skal ikke prate så mye om Sudan, men i går kveld hadde vi jo lesermøte for dokumentet i Oslo, hvor vi fremmøtte fikk se en halvannen times lang film, laget av svensk-britiske Pelle Taylor, behørig omskrevet på våre nettsider. Det, filmen tok for seg apartheid, eller Sør-Afrika, 30 år etter fredsprisen, vel 30 år etter fredsprisen. Jeg intervjuet for øvrig både Nelson Mandela og Willem de Klerk da de var i Oslo. Men den filmen rammet flere av oss midt i magen, som Kristian Skau sa, fordi den viser et land i fritt fall. For å ta et eksempel, så ble det i filmen vist klipp fra den fantastiske togreisen, men jeg mener å huske at toglinja fra Cape Town til Pretoria ble kalt den blå linjen, over 1000 kilometer, med et tog i fantastisk landskap. Afrika er jo vanvittig vakkert, alle de steder jeg har vært der. Jeg har så vidt vært i Johannesburg. I dag så er toglinja mer eller mindre ødelagt. Flotte stasjonsbygg, flotte stasjoner er totalt sammenrast, fylt opp med søppel. Alt av verdi er stjålet. Det er ikke lenger noe tog. Bruer raser ned. Og kort fortalt så skyldes jo det at ANC, African National Congress, partiet som Nelson Mandela ledet, har innført noe som de kaller for Black Empowerment. Det betyr at alle posisjoner skal det ansettes sorte i. Det være seg om de har kvalifikasjoner eller ei. Det betyr at barn, ungdom fra den hvite nå minoriteten, enten de tilhører afrikanerne, altså boerne, eller de er fra den engelske, fra engelske avstamning, eller asiater, de får en bra utdannelse, de tar en bra utdannelse, men de finner ikke jobb. Og det er også slik, det var et intervju med en kvinne som drev en bra bedrift, jeg husker ikke akkurat hva det var, men hun måtte passe seg for at ikke omsetningen kom over 5 millioner, om det var rand eller dollar, skal jeg ikke si for sikkert heller, men hvis hun overskred det, så var kravet at da måtte halvparten av selskapet overføres til en eier med en annen hudfarge. Og så har de jo også problemer med ulovlig migrasjon, immigrasjon. Noen fantastiske bilder fra Limpopo-elva som skiller Sør-Afrika fra Zimbabwe, et annet land som har vært i fritt fall.
Der du kunne få kjøpt kjøleskap og kald drikke på sånne småøyer i denne veldig brede elva. Og de hadde testa og spurt hvor lang tid det tok for å skaffe en AK-47, altså en Kalasjnikov. Nei, $140, så har du det innen 24 timer. Det er et skremmebilde som selvfølgelig de, og jeg må si vi, for jeg var jo også med på å ønske ANC og majoritetsstyre, eller maktdeling, eller hva du skal kalle det, i Sør-Afrika velkommen på 80-tallet. Men i dag hører vi lite fra Sør-Afrika. Vi hører ikke at gruvearbeidere i Natal protesterer, streiker og blir slått ned og drept og skutt av ANCs politistyrker. Vi vet ikke, og vi får ikke vite gjennom hovedstrømsmediene noe om hva som skjer med dette som angivelig skulle bli et multikulturelt paradis. Og hvis vi da fortsetter nordover i Afrika, Erling, så kan vi ikke unngå å nevne katastrofen i Libya, som i første rekke rammet Derna, en by jeg har vært i. Jeg var der i 2013. Det ligger 25 mil øst for Benghazi. Og det var en vanvittig flott location. Og hvis dere slår det opp på kanskje Store norske leksikon, leter etter bilder fra Derna, så vil dere finne ut at byen har en rik historie. Det var Altså, den ligger flott til nedover sjøen, i bunnen av et juv. Det sies nå at folketallet var på 100 000, og kanskje så mange som en tredjedel av disse menneskene omkom da en stor demning ovenfor byen revna på søndag og vasket store deler av byen på havet. Jeg merket meg én ting i NRKs dekning av det her, og det var at de sa at tallet på omkomne kunne være mye større fordi det kunne være mange fremmedarbeidere som var drept. Da skjønte jeg med en gang at dette dreier seg om lutfattige mennesker fra Bangladesh, som i årevis har klart å komme seg med fly. Fordi de er muslimer, så har de klart å komme seg på flyruter som har brakt dem til Libya, der de har funnet jobb som søppeltømmere, oppvaskhjelper og hva annet de kan finne. Og allikevel, jeg snakka med dem, noen av dem i 2014, så mente de at det var bedre i Libya enn det var i Bangladesh. Og så, hva skjedde på Lampedusa i helga, eller i uka, Erling? Det kom jo, det siste jeg så var 1900 på ett døgn på 51 båter. Så det er jo en voldsom tilstrømning der. Libya er jo jeg tar Libya først, og så kan jeg gå tilbake til Sør-Afrika, for det har jeg litt å fortelle. Men det som har skjedd i Libya, ikke sant, det er jo bare et symbol på et samfunn i totalt forfall. Og her har jo norske jagerflygere var jo med på dette angrepet. Jeg kjenner jo flere av de som var der nede, for det var jo folk jeg gikk på flygeskolen med. Og de fortalte meg i ettertid, jeg kan jo ikke si navnet av dem, sånn da, for det er jo classified, da. Men de ble bare sendt inn med bomber, og så hadde de med sånn første, andre, tredje alternativt mål, og så var det litt dårlig. Det var litt dårlige undersøkelser, og sånn, så de visste jo ikke hva de skulle bombe. Og da fikk de bare beskjed om å bare slippe bombene sine et sted. Men Og et hun øyeblikk, Armo, hold var det på vel? den, Erling. Ja. Fordi at vi er jo enige om at situasjonen i Libya i dag er et direkte resultat av en særdeles uheldig inngripen fra vestlige lands side, Nato, USA, Sarkozy og da også norske jagerflygere. Men det de fortalte meg i Misrata, på Martyrmuseet, eller Krigsmuseet i Misrata, som var et av en, altså en veldig viktig handelsby
sør og øst for Tripoli, så hadde norske jagerflyere, de skaffet seg aktelse, fordi når de bombet mål, det kunne være en kolonne med tanks fra, eller pansret kjøretøy fra Gaddafis side, så gjorde de først et dive ned mot kolonna, og det var et varsel om at nå blir dere angrepet, gutter. Så da fikk de stakkare som satt inne I disse bombemålene, fikk tid til å hoppe seg ut av kjøretøyene, og ut I sikkerhet, ut I ørkenen. Så kom de tilbake, og så bomba de pansere av vogner og tanks til pinneved. Og bitte ja, det stemmer det. Tillegg der. Og, ja, nei, altså, de sa at de norske flygerne var, lærte oss noe om humanitet og humanitær behandling, sa de. Ja, altså jeg har jo bare for at det helt klart så ikke, kommer ikke kritikken min mot de norske jagerflygerne, for det var skikkelig folk, jeg kjenner mange av dem. Og de, men de fortalte også at de flere ganger, de hadde ikke noe sted å bombe, så de måtte bare, det har jo med drivstoff og sånne ting, de kunne ikke fly frem og tilbake med bombene under vingene, så de måtte slippe dem. Og da prøvde de jo alltid å finne den mest mulig humane måten å bli kvitt disse bombene på. Da. Men det var jo hun Grete Faremo som var forsvarsminister den gangen, hvis jeg husker korrekt. Og hun snakket jo om denne krigen som om det var en fotballkamp. Hun sa det var prestasjoner I verdensklasse, og det var liksom ikke måte på. Og det var nok, vi har veldig, veldig dyktige jagerflygere I Norge. Det fordi at I Norge så har vi så lite forsvar at det å komme seg gjennom det nåløyet, det tøffere enn I noe annet land. Rett og slett fordi at etter at Sovjetunionen falt, så ble jo forsvarsbudsjettet rasert fullstendig. Men de vinner jo hvert eneste år, så det norske jagerflyger som blir kåret til beste elev på NATO-skolen borte I USA. Men ikke sant, hva var det man egentlig skulle forhindre? Jo, man skulle forhindre at Gaddafi på en måte tok livet av sin egen befolkning. Dette jo, hvis man leser litt om Libya og hvordan det var under Gaddafi, så var det jo selvfølgelig, han var jo en diktator, og han var jo ikke noen som noen av oss har lyst til å skryte så veldig av. Men altså, de som bodde I Libya, de var de rikeste folkene I hele Afrika. De fikk gratis hus med en gang de gifta seg, og fikk penger hvis de fikk barn, og bensin var vel omtrent gratis, og de hadde veldig høy levestandard. Og nå har de et terrorregime der nede med forskjellige militser som slåss seg imellom, og slaveriet gjeninnført, og det er så mørkt det som skjer nede. Og der kan vi gå tilbake til Sør-Afrika. Fordi at akkurat som deg, så var jo jeg også en som liksom, ja, man kan jo aldri støtte apartheid sånn rent etisk og moralsk, fordi at det var jo forskjellsbehandling mellom mennesker. Men når man sitter liksom på sin høye hest, så forstår man jo ikke hva som egentlig skjer. Og tross alt, boerne, det var kanskje de hvite sørafrikanerne som hadde vært der lengst, fordi at disse små afrikanerne som opprinnelig bodde der, de ble angrepet fra begge kanter samtidig. Nordfra av afrikanske krigere som var invaderingsstyrker, og så kom jo boerne sørfra, hovedsakelig fra Nederland, men også etter hvert fra en del fra Storbritannia. Da. Ja, men det var jo de som holdt landet gående, og det jo ingen tvil om at de svarte hadde det langt bedre I Sør-Afrika under apartheid enn det de har nå. Du kan bare ta noe så enkelt som liksom dødstall. Jeg så en beregning for mange år siden, så jeg kan godt være litt upresis I tallene nå, men da var det en beregning som viste at under apartheid så drepte politiet 7000 mennesker. 7000 I løpet av hele perioden apartheid varte, og det var jo mange ti år. Og I år så blir det drept flere hvert eneste år av politiet som fullstendig korrupt og egentlig bare en egen mafia mot andre mafier.
økonomien er helt ødelagt på grunn av den nye rasismen. Da. Det er liksom hevnrasisme, for nå må jo alle store selskaper være eid minst 50% av svarte. Og jeg har jo en gammel kompis som jobbet i jeg vil ikke si hvilket, for da kan hende noen kan gjette hvem det er, men et stort norsk investeringsselskap. Han var faren til en av mine sønners beste venner, og han jobber i dag som toppsjef i en stor norsk bank. En av disse som tjener sånn 7-10 millioner i året pluss bonus, ikke sant? Men en veldig røddig, flink matematiker. Han var egentlig utdannet matematiker da. Og han var jo da, de hadde jo store investeringer nede i Sør-Afrika, og så var det mye problemer, så han reiste ned for å sjekke hva som var problemet, og han sa det rett ut. Det er helt galskap, fordi at med en gang et selskap er vellykka, så må de kjøpe seg svarte eiere. De ga penger til svarte folk, så de kunne kjøpe seg en som eiere, og med en gang de fikk flertallet, så presset de ut de hvite eierne, og så gikk selskapet konkurs i løpet av kort tid. Så de trakk ut alle sine investeringer, og dette her er kanskje 15 år siden, 10-15 år siden. Fordi det er ingen mulighet å drive butikk der nede, fordi at folk, det er det der hevneopplegget, og det ser vi jo nå i USA også, hvor man skal, sånn som California, skal betale erstatning til slaver. Altså folk som har samme hudfarge som slaver hadde for et par hundre år siden, 150 år siden. Men for det første så har jo California aldri hatt slaveri. De var jo en av de slavefrie statene når de ble opprettet etter at det har aldri vært slaver der. Og folk som bor i California, de kommer kanskje fra Sør-Afrika eller fra alle mulige andre land. Veldig mye latinos der, ikke sant? De har jo aldri hatt slaver i USA. Altså skal de betale erstatning til mørkhuda mennesker i California som aldri har vært slaver? Dette er helt galskap, og Sør-Afrika er det beste eksempelet. Og Sør-Afrika gir oss et signal på hvordan... Jeg skrev en artikkel om dette her, det må ha vært kanskje 2018 eller 2019, for at Katie Hopkins lagde jo en flott film om Sør-Afrika, som heter The Killing Field, og Plass Morde, som er en stor gravplass i Sør-Afrika. Og da handlet det jo om denne volden mot hvite bønder, da, boere. Og det slo meg allerede da, hva vil skje når vi blir en minoritet? Hvem vil hjelpe oss da? Og det er jo garantert ingen som vil hjelpe oss. Fordi at den der tanken om å beskytte minoriteter, og det er så synd på disse sårbare og alt dette, det er et sånn vestlig fenomen som er ren selvskading. Fordi de vil absolutt aldri ha samme holdning til oss, og det kan man jo bare se på hvordan kristne blir behandlet i Afghanistan, for eksempel. Her går de... Det du forteller om han bankkameraten din, det er jo helt riktig. Det er ingen med vett i behold som vil investere i Sør-Afrika i dag, nettopp på grunn av kriminalitet, men også på grunn av lovgivningen, som sier at dersom et selskap har så mye i omsetning, så må majoritetseierskapet ligge hos en innfødt. Det norske hovedstrømsmedier, og det jeg og andre sikkert var mer uvitende om på 80-tallet, var at jeg var klar over det. Vi hadde noe som het Zulu-folket. Britene kjempet jo mot boerne, men de kjempet også mot Zuluene, og Zuluene er den største etniske gruppen sorte i Sør-Afrika. De ble ledet av en bevegelse som het Inkatha, og i filmen så mer enn antydes det at britisk etterretning hjalp ANC med propagandakrigføring og dirty teknikk for å rydde opposisjonen fra Inkatha, og egentlig en fredelig bevegelse, av veien. Og når vi først snakker om britene, så er det vel få her i Norge i dag som husker britenes kolonitid og hvilke massakre de begikk i India, eller i Kenya, for å holde oss til det afrikanske kontinentet, hvor mange tusen, altså hvor britiske offiserer selv
i brittiske aviser etter 2. verdenskrig sier at dette var vi begikk grusomheter på linje med nazistene i vår behandling av Mau Mau og andre opprørere i Kenya. Dette vasket vekk ifra vår bevissthet. Så om det snakk om noen som skulle ha erstatning, så det mer at brittene burde betale for en del av de uhyllighetene de har begått. Og jeg vet av erfaring at i India så ikke akkurat brittene de mest populære, selv om de også gjorde en del bra. Det er ingen tvil om at det skjedde mye grusomheter, ikke sant? Men hvis man tar brittene da, og det går ikke an å putte under teppet at det skjedde grusomheter, men hvis man ser på alle de landene som britene tok som koloni, så vel 13 av de som tidligere var brittiske kolonier, det kan jo begynne med USA, også Australia, New Zealand og så videre, jeg tror det 13 av dem som velfungerende demokratier i dag, og som neppe hadde vært det hvis ikke britene hadde vært der. Så det er liksom et tosidig sverd da. Det skjedde ondskap, ikke sant, til aboriginerne i Australia ble jo ikke godt behandlet alltid, og så videre. Og du nevner det med Kenya selvfølgelig, og India var det jo, men altså, husk at i India, hva skjedde når britene stakk ut? Ja, det ble jo full krig, og da delte mellom muslimer og hinduister. Det var opprettelsen av delingen av India, ble opprettelsen av Pakistan. Og da kan vi hoppe oss litt tilbake til, men vi fortsetter på migrasjonssporet, for å si det på den måten. Altså, når vi vet situasjonen i det sørlige Afrika, vi vet at hele Vestafrika, vi vet at IS er i en annen tidligere koloni i Mosambik, på grensen mot Tanzania, en tidligere koloni. Vi vet at IS er nord i Kenya, i Somalia, i Eritrea, i Sudan og i Egypt. Og så vet vi, kan vi da se at nå har båtstrømmen til Lampedusa, altså de italienske øyene ute i Middelhavet, de har økt formidabelt. Og når man ser bilder av en armada på 50 båter fylt til randen med afrikanere, så minner det veldig mye om en ukontrollert invasjon. Og da må vi nevne, før vi går videre, så må vi da nevne boka til Jean Raspail, som finnes oversatt til norsk og kan kjøpes hos oss. Den boka ble skrevet i 74. Hva sa du, Erling? De helliges leir, er det ikke den? De helliges leir, ja. 638941 er VIPS-nummeret vårt. Vi skal fortsette sendinga, Erling og jeg. Og jeg synes vi skal fortsette med det med innvandring. For du tok deg en øl i går kveld, gjorde du ikke det, Erling? Ja, jeg var ute og spiste med Bente Hårstad, som skriver for oss i ny og ne, og vi spiste på en sånn buffé-restaurant. Det er jo ikke noe triks for meg, for jeg spiser såpass lite, men det var god mat. Og så tok jeg en øl, og så dro jeg hjem. Ja, men du vet det at jeg skal til Sverige nå, skjønner du. Fordi du skrev jo, vi skal øyeblikket tilbake til en sak du skrev i forgårs, om at kriminaliteten i Sverige er utenfor kontroll. Politiet har jo innrømmet det, og det har til og med stått på trykk i NTB, så da må de, hos NTB, så da må det jo være sant. Men en annen sak som folk ikke har festet seg med så mye ved, var en NTB-sak, der med titlen «Sverige endrer alkoholrådene, trosser nordiske kostholdsråd». Fire små sterkøl om gangen per måned er det maksimale svensker bør drikke uten å bli tilbudt helsehjelp ifølge Sosialstyrelsens nye alkoholanbefalinger. Hva gir du meg for den? Altså, Prips sterkøl anføres som et helseproblem av den svenske Sosialstyrelsen. Jeg blir stum.
Ja, men det er jo enda verre i Norge da, for i Norge så skal du jo, her får de i hvert fall lov å drikke 4 øl om måneden uten at de omtrent skal dø. Ja, men jeg I ser det er Norge bedre i så er Norge, men jo også i grensen satt Sverige. til null. Erling, Ja, men i Norge er jo kriminaliteten regelen null. i natt døde en ny, i natt var det et nytt drap i Sverige. Det er daglig det. Jeg sa det litt sånn trist ironisk for et par måneder siden at det kom noen sånne meldinger i disse chattene vi har da, at nå var det en ny drap i Sverige, og nå er det et nytt drap i Sverige og så videre. Så til slutt så skrev jeg bare at altså, hvis det er et drap i Sverige, så er det ikke engang en nyhet. Det må minst være et dobbeltdrap, og det må minst være tenåringer som er drept, eller så er det bare sånn, ja, det regna liksom. Det er helt tragisk det som skjer i Sverige, og jeg var jo nettopp i Malmö og fikk jo snakke med folk som bodde der. Og da du møter en du ser desperasjonen i øynene deres, altså. Det er folk er så, de har så gitt opp. Det er ikke noe håp igjen. De diskuterer kun én ting, det er hvordan komme seg vekk. Og det er ikke så lett for alle, ikke sant? For mange har jo jobber hvor de er bundet til stedet de oppholder seg, og jeg besøkte en gammel kollega, og de har et barn som har litt utfordringer, så han går på en veldig god spesialskole, og de kan ikke bare ta han ut derfra og stikke til Ungarn, sånn som jeg kan gjøre, som har store unger, som klarer seg selv noenlunde bra. Så det er rett og slett fryktelig å se flotte folk, for at svenskene i seg selv, det er jo egentlig bare sånn godtroende, snille folk, akkurat som nordmenn. Men det betyr undergangen, slik jeg ser det, fordi at man tror det beste om alle hele tiden, og har ingen kontrollmekanismer. Det finnes ikke noen Murphy's Law i Norge og Sverige. Ingen stiller spørsmålet, hva kan gå galt hvis vi slipper inn 1 million folk fra muslimske land, for eksempel. Det er ingen som stiller det spørsmålet, for det er ufint å stille spørsmål om at noe kan gå galt. Og hvis man ikke forstår Murphy's Law, så lykkes man ikke med noen ting i livet. Murphy's Law er jo da, hvis noe kan gå galt. Ja, vær så god, Erling. Ja, jeg bare sånn, for å forklare, hvis noen ikke kjenner til Murphy's Law, så er det altså hvis det er noe som er mulighet, hvis det er noe galt som kan skje, og at det er mulig til å skje, så er det noen som kommer til å sørge for at den katastrofen kommer til å skje. Det er Murphy's Law da. Ja, vi kunne holdt på lenge. Det vi jo må forstå er at når og hvis og når hvis eller når det går til helt til helsike med brødre og søsterfolket i øst, altså Sverige, så har vi vel vår lengste grense mot Sverige. Og det er vel ikke til å unngå at vi vil få merke det svenske sammenbruddet. Noen som, jeg vil tilbake til Ungarn et øyeblikk, Erling. Fordi jeg leste i går at både Ungarn og Polen har satt en stopper for import av korn fra Ukraina. Hvorfor det? Jo, det er jo fordi at egentlig så skal jo dette kornet eksporteres gjennom Polen og Ungarn. Det er på en måte ideen da, men det skjer jo ikke fordi at det blir jo kjøpt underveis. Og dette går jo da utover polske og ungarske bønder som da mister leveevnen på sin egen produksjon fordi at ukrainsk korn selges billigere. Så det er for å ta vare på sin egen befolkning. De ønsker ikke å legge ned sitt eget jordbruk for at noen penger skal havne i Ukraina. Og det er jo et visst ambivalent forhold mellom Ungarn og Ukraina spesielt, for at Ukraina har jo i lengre periode hatt en minoritet av ungarere i et lite område av landet. Jeg husker ikke nøyaktig hva det området heter, men dette snakket jo blant annet ambassadøren
som den gang var ambassadør i Norge fra Ungarn, når jeg og ja, jeg var jo gjest der sammen med Hans og Øyvind Tuestad blant annet, også Hege Storhaug fra Wright sammen med Rita Karlsen, hvis jeg husker riktig. Det er jo noen år tilbake. Og så det var jo lenge før det var snakk om noe krig i Ukraina, men hun nevnte det spesifikt, at det var en liten konflikt der som lå. Men det er en korrupsjon som gjennomsyrer alt, så når disse vognene med korn skal transporteres gjennom Polen og Ungarn, så blir de stoppet, og så blir det kjøpt opp av folk underveis, som gjør at polske og ungarske bønder ikke har til salt på grøten. Og det er, så enkelt er det. Og de har den der merkelige greiene her nede i Sentral-Europa, at det er faktisk politikere som bryr seg døyten om sin egen befolkning, noe som er jo helt utenkelig i vår del av verden. Vi har jo et parti som heter Det Norske Arbeiderpartiet en gang. Det heter Norske Arbeiderpartiet. De kutta jo selvfølgelig ut Det Norske for lenge siden og gikk over til navnet Arbeiderpartiet, og jeg har jo sagt det før. De burde egentlig bare kutta ut den første delen av det siste navnet også, for de bryr seg jo absolutt ikke om arbeidere. Jeg har ikke hørt Arbeiderpartiet snakke om noe som er til fordel for oss som jobber og betaler skatt på mange tiår. Fordi at det er veldig mye om de sårbare utlendinger og stakkars palestinere og alt mulig sånn, men aldri om nordmenn og aldri om arbeidere. Så det er en annen tankegang her nede. Og det er jo en politisk strid her i Budapest også. For eksempel han som er ordfører i Budapest, han er jo sosialdemokrat, kan man si. De har litt sånn merkelig politisk sammensetning her, så det er litt vanskelig å direkte oversette det til norsk politikk. Da. Men han er jo en motstander av Orbán. Han heter Gergely Carrasconi. Og han stilte jo også til presidentvalg sist, men da kom han på, i opposisjonsavstemningene, så kom han på andre plass, og så allierte seg med han som kom på tredje plass, som da ble utfordreren til Orbán, men han tapte jo valget da. Så det, her i Budapest, akkurat som alle andre store byer i Vesten nå, så er det liksom sosialt og liberalt. Det er ganske typisk. Mens på landsbygdene så er de konservative. Det ser man jo i USA, man så det under Brexit-valget i England som jeg skrev om nylig. Man ser det jo helt tydelig i Frankrike, for at hele landsbygda er jo veldig sosialkonservativt, mens sentrum av Paris, der er det jo bare kumbaya, my lord, ikke sant? Og nå er jo ikke Frankrike preget av woke, da, sånn som resten av Europa, men allikevel, de har den der, det samme skille mellom by og land. Det er ikke noe by og land hand i hand, som Arbeiderpartiet pleide å si lenger. Folk som bor på landsbygda og hater Oslo. Erling, nå var du innom flere tema, og det er jo det vi kan gjøre på radio. Du nevnte at det er ikke så woke i Frankrike, men der må vi vise til Hans Rustads kronikk, som jo da ligger bak tidsmur. Og det er jo så enkelt som at denne blir etter hvert tilgjengelig for alle som ikke abonnerer, men det betyr jo at det lønner seg å abonnere for å få med seg hva vi skriver om. For dette er vi alene å skrive om. Hans har en kommentar som heter «Du trenger ingen værhane for å merke vindretningen i Europa». Frankrike forbyr abaya, og Algerie, som tidligere var en fransk under fransk styresett, erklærer triumferende at Frankrikes forsvar for sekularisme og strengt skille mellom religion og offentlighet er dømt til å tape takket være demografien. Flertall i mange skoler er muslimer, akkurat som i Oslo, Malmø og København, og når de vokser opp vil de sørge for at deres barn kan følge islamsk skikk. Og da hopper jeg elegant bort, eller ikke så elegant, bort over til Politisk kvarter, der de i dag hadde funnet ut at de måtte diskutere hvorfor valgdeltakelsen på Fjell
På Stovner og i Alna, altså innvandrertette bydeler, var så lav. På Fjell var det noe godt under 50%, jeg husker ikke det akkurat nøyaktige prosenten. Og så hadde de av alle invitert herr Mustak fra et parti som de fleste av oss knapt har hørt om, nemlig Sentrum. Ledet av den tidligere Arbeiderpartimannen, sosialdemokraten I Raimonds byregjering, byråd Geir Lippestad På Fjell så fikk altså denne Mustak over 10% av stemmene med det resultatet at denne islamisten stiller på en liste som da kaller seg sentrumsparti som mikroskopisk I alle mulige henseende, unntatt I innvandrertette bydeler. Og da skal jeg gi deg et lite stikkord, Erling, men ikke snakk mer enn 3 minutter, du snill. Paragraf 185. Forbud mot koranbrenning, og så videre. Ja, paragraf 185 jo... Veldig enkelt og greit. Det en avskaffelse av ytringsfriheten og avskaffelse av det prinsippet om likhet for loven. Fordi at der det altså utvalgte grupper som beskyttet mot å... Ja, hvis de liksom, hvis de har lyst til å sutre, så skal de få rettens hjelp. Og etter min mening så finnes det jo ingen norske politikere som står opp for ytringsfrihet lenger, fordi at jeg har I hvert fall ikke sett noen som sterke motstandere mot paragraf 185. En rett og slett en skamplett, en ren skam I det som en gang var et demokrati og en gang hadde en viss form for ytringsfrihet. Og det var kort nok vel, Geir. Veldig bra, Erling. Da kan vi jo da ta med oss fra disse hovedstrømsmediene som NRK, som ikke forteller sannheten om hva som skjer I Sør-Afrika, ikke hva som skjedde I Libya, og som I hele tatt gjør sitt beste for å holde befolkningen. Det ikke rart at vi så hvite og naive, fordi at vi jo blitt marinert og hjernevasket I 30 år, vil jeg si. Men det jeg skulle frem til nå, det I forlengelsen av hva han skrev om, altså du trenger ingen værhane for å forstå endringene som skjer I Europa. Og da det Christian Schau, vår kjære kollega som akkurat nå befinner seg I landet, for han var I hvert fall på lesemøte I går. Han har skrevet en sakset fra Hofta-sak I dag, også bak tidsmur, så dere nødt til å abonnere. Bli abonnenter, det koster under 200 kroner om måneden, og dere får så mye viktig lesestoff. Og har dere råd til å betale mer, så kan dere få med bøker som kommer på dokumentforlag. Titlen Ursula von der Leyen prøver å sukre den grønne pilen. For I går holdt nemlig von der Leyen den årlige talen om unionens tilstand. Så skriver Christian her, hun var riktig nok påpasselig med å resitere noe av den etablerte klimaliturgien ved å vise til den kokende planeten, men det var likevel mulig å øyne noe større avstand til den reservasjonsløse klimafanatismen som unionen omfavnet I 2019. Jeg tror at det bare et bittelite skritt tilbake. Jeg har allerede postet dette brevet som statsminister Jonas Gahr Støre sendte til Ursula von der Leyen, da han lovet bort havvind før energikommisjonen hadde sagt sitt og uten politisk behandling. Den saken skrev vi 27. mai I år, og det... Da har vi et problem. Erling, vi har et problem med at vi har politikere som I utakt med folket. Noe så grassat. Og da det oppmuntrende. Nå skal jeg komme en oppmuntrende nyhet. Klokken 9.26 skriver NTB med følgende titel.
Manglende Acer-dekning sørger for klagerekord til NRK. Ingressen. Det er kommet inn 6001 klager til NRKs kringkastingsråd. Det skjer fordi Nei til EU reagerer på kringkasterens manglende dekning av deres søksmål mot staten. Hurra! Ja, for å ta Acer først da, så vi får jo også spørsmål om dette her, men det er vanskelig å få informasjon uten å sitte i rettssalen, for det står jo ingenting i nyhetsbildet i det hele tatt. Det er en ignorert hendelse som skjer i rettssalen. Men når det gjelder von der Leyen, da, så vil jeg også der igjen merke meg hvordan norske medier driver med sånn nytale. Fordi at EU har da innført noe som heter New Green Deal. Og dette har jo da, nå har jeg merket meg det flere ganger, og det står også i saken til Christian, at de har nå oversatt dette til norsk da, som unionens nye grønne giv. Altså deal er ikke giv. Deal betyr avtale eller egentlig traktat eller noe sånt nå. Det betyr ikke at noe du får. Så det er eller noe, en innsats eller et eller annet sånt noe. Det er en avtale. Så hvorfor de oversatte det? Det kunne vært unionens nye grønne avtale, for eksempel. Det hadde vært helt akseptabelt, men unionens nye grønne giv. Sånn holder de på. De leker med språket for å pusse gull på gråsteina. Det er helt utrolig. Ursula von der Leyen er jo en elektronikkforhandler. Ja, hun er bare sånn kort sagt. Så brukte smil. Du har gjort en god deal. Når det gjelder dealen med EU, så har vi gjort en særdeles dårlig deal, og det er derfor jeg synes det er alldeles strålende at så mange som 6000 har klaget på NRK, uten at jeg tror at det kommer til å gi noe som helst resultat. Det skal bli spennende å se dommen. Men tilbake til Ursula. Fordi det kom 2 minutter etter denne gledesmeldingen, så kom det også på NTB at Kina advarer mot å granske elbilstøtte. EUs beslutning om å granske Kinas statsstøtte til elbilprodusenter vil få negative følger for samhandelen, advarer ledelsen i Beijing. EU-kommisjonens president Ursula von der Leyen varslet i forrige uke granskning og hevdet at den kinesiske statsstøtten rammer europeisk bilindustri. Billige og tungt subsidierte elbiler fra Kina, produsert med kraft fra kullkraftverk i Kina, oversvømmer våre markeder og ødelegger dem, sa hun. Men hva skal vi gjøre da? Skal vi alle kjøre rundt i kinesiske elbiler som dette fra hverandre og vente på strømmen som aldri kommer, eller og vente til det blir sånn i Norge som det blir i Sør-Afrika, at strømbrudd hver annen time? Det har kommet et varsel om det. Jan Emblemsvåg, professor ved NTNU i, for å si det enkelt, atomfysikk, la ut en melding i går, hvor han sier at det er nå fare for strømbrudd i Norge når belastningen øker, og fordi innfasingen av blant annet vindkraft, som da er så upålitelig, plutselig så stopper den jo. Stopper det å blåse, så har du plutselig ikke vindkraft. Da må du snu deg rundt veldig fort og hente vannkraft da. Men det er ikke så fort gjort, og i de periodene der, så kan det bli hyppere strømbrudd. Så det må dere belage dere på. Så jeg postet i den anledning en kjær sang av Roy Lønhøyden, som sier «Vann og ved». Det blir viktig, folkens, å sørge for at dere har vann og ved. Fyre med ved, sa Vaselina, og det tror jeg vi må gjøre også. Du trenger ikke å fyre så mye i Budapest, kanskje, Erling? Nei, i går var det 28 varmegrader, så det er vel mer aircondition folk bruker på denne tiden av året her nede, men jeg orker ikke det, for jeg blir bare forkjølet. Men det er ganske interessant det med EU driver og protesterer mot Kinas subsidier av elbiler, men samtidig så sa jo Ursula von der Leyen i den talen i går at
Vi vil fortsette å støtte europeisk industri gjennom denne forandringen, altså forvandlingen til det grønne skiftet, da, basically. Så lenge du driver med industri som er klimavennlig, så får du jo milliarder av subsidier, og det kjenner vi jo her fra Norge også, med Freyr batteriselskap og disse solcelleselskapene som går konkurs uten å ha produsert en drit. Så de har ingen problemer med subsidier og statlig støtte, men det må være i deres form da. Så det er bare, man kan ikke ha tillit til slike folk. De snakker med to tunger, splittet tunge. Som de fleste politikere gjør dessverre, men jeg har en ilmelding til deg, Erling. Vær forsiktig når du går ut på gata i Budapest i dag. Ikke opptre mistenkelig på noe som helst måte, for det er nemlig toppmøte i Budapest i dag. Denne meldingen kom inn om at Giorgia Meloni, Italias statsminister, kommer til et toppmøte som skal handle om demografi. Ja, det er en konferanse som har vært holdt annethvert år siden 2015, og nå skal du få høre hva NTB skriver. Siden Viktor Orbán ble statsminister i 2010, har han skapt et bilde av seg selv som kristendommens og familiens antiliberale forsvarer. Han har også iverksett en rekke tiltak som skal få ungarere til å få flere barn. Og så skreller jeg ned, og fødselsraten i Ungarn har gått opp fra rekordlave 1,23 i 2011 til 1,61 i 2021. For å opprettholde folketallet på sikt må fødselsraten være på ca. 2,1. Italia har vel ikke det problemet, fordi der renner jo innvandrerne inn, enten de vil eller ikke. Vi lever i spennende... Jeg husker ikke navnet på hun veldig flotte, som var den gangen justisminister, som sto foran dette tiltaket de gjorde her i Budapest for noen år tilbake, hvor de rett og slett innførte lønning til... altså en slags lønn for å få barn, og jeg husker ikke beløpet det helt, men jeg tror at hvis du fikk tre barn, så fikk du 300 000 kroner, og det er mye penger i Budapest, for her nede har ikke de samme lønningene som i Norge, for å si det slik. Og hvis du fikk fire barn, du måtte være gift da, det var ikke sånn at du bare kunne få unger med hvem som helst, du måtte være gift, det er kun gifte par som får disse støtte. Og hvis du fikk fire barn i et ekteskap, så ble du fritatt for skatt resten av livet. Så dette har jo tydeligvis virket. Det er enda ikke tilstrekkelig til å sørge for at Ungarn opprettholder befolkningen, men de har jo langt høyere fødselsrate i Ungarn enn det norske etniske nordmenn har, som er vel nede på det tallet som... det er vel ned mot 1,2. Totalt sett er det vel 1,43 i Norge som var siste året, eller 1,46, jeg husker ikke helt. 1,48. Vi vet jo hvem som får flest barn. Ja, men nå snakker jeg om 2022, så har det gått enda lenger ned. Og da er det altså selvfølgelig en del grupper i befolkningen som får flere barn enn andre, det vet vi jo. Og etniske norske, vi er en utdøende rase. Og ingen, når Solberg snakket om at norske kvinner burde få flere barn, så ble det jo ramaskrik. Vi skal ikke være fødemaskiner for Solberg og sånn, sa disse feministene, ikke sant? Det var ikke det som var poenget. Men det er jo bare et poeng at hvis vi vil at det skal leve noen nordmenn, så må vi føde noen nordmenn. 1,41 var det i 2022. Det er på en måte... Ja, 1,41 var det i 2022. Ja. Vi får sende et budskap ut til de som lytter på oss, at gå til din kjære, og dersom dere begge to er i fruktbar alder, så er det bare å sette i gang og lage barn. Vi trenger flere barn i Norge, og det bør ikke henlegges til natten i nattens mulm og mørke. Det kan skje når som helst, og vi blir alle glad for nye verdensborgere født her i landet. Vi har faktisk klart å fylle en time, Erling. Vi kunne ha pratet lenge, mye mer, vet jeg. Erling, nå ser jeg han løfter vannflaska, så da skal jeg ta det eneste ungarske ordet jeg mener jeg kan,
Og det ikke skjegger. Jeg kan ingen ord. Jeg skål. Det et vanskelig språk. Ja, det kjempevanskelig språk. Veldig vanskelig. Erling, takk for innsatsen I dag. Vi ser frem til å se mer på trykk og høre deg igjen plutselig. Takk for I dag alle sammen. Dokument Radio tilbake klokka 09 I morgen. Jeg her, og så får dere se hvem som blir med meg. Takk for I dag. Takk for I dag. Dokuments kiste klinger. For redaksjonen flere og nye vinger. Sannheten vi deg så bringer, frir flere fra den løgn som forblinder. Vips til 638941. Ikke vær sen. For når sosialistene med løgn springer og alle nordmenn I senk de tvinger, dokument den eneste virkelige budbringer.